Første gang jeg er i studio, og første gang jeg jobber med en sånn teknisk person. Kapper opp inn og han sier i Trondheimsfjorden. TV Bergen startet opp sine sendinger i oktober 1989, og vi valgte som en kommersiell TV-stasjon å starte med en gang, det vil si at vi ikke hadde prøveperioder, men gikk på direkten bokstavelig talt. TV Bergen startet opp med 15 fast ansatte og en rekke frilansere, men per i dag har vi ca. 23 årsverk i TV Bergen. Nedslagsfeltet til TV Bergen er selvfølgelig Storbergen, men vi har også seere både øst og vest for Bergen. Vi har undersøkelser som viser at ca. 70 000 bergensere ser daglig på våre sendinger. Vi sender hver dag, bortsett fra onsdag, altså daglige sendinger bortsett fra onsdag, og mye av vår produksjon er bygget opp på redaksjonell stoff omkring nyheter, aktualiteter, debatter og sport. Trøndersk Multimedia AS ble stiftet i 1987 med Nord-Trøndelag fylkeskommune som største aksjonær. I en forprosjektperiode fram mot lokal TV-virksomhet så drev vi med oppdragsfilm, lydproduksjon, kursvirksomhet og så videre. 1. januar 1990 hadde vi første ordinære lokal TV-sending. Og har siden da hatt ca. en halv time om dag med lokal produksjon, med aktuelle reportasjer, sport og så videre. Vi har i dag 25 ansatte, og hadde i 1990 en omsetning på ca. 15 millioner, og et positivt resultat på ca. 1 million. Det betyr at du vinner noe ganske spesielt, skal jeg fortelle deg. Jeg må sette meg ned og fortelle deg, det tar ca. en halv time å forklare deg det. Har du satt på videospilleren og så får tatt opp her instruksjonskurset på video? Nei, vet du hva står på boka her da? TV Vest er lokalstasjon, lokal TV-stasjon her i Stavanger-området. Når vi snakker om Stavanger-området, så innebærer det de fire kommunene på Nord-Jæren. Stavanger, Sandnes, Randaberg og Sola. Det er også muligheter for å ta imot våre signaler i nabokommunene. Totalt gjør en regning med at TV Vests signaler når fram til rundt 100 000 husstander, og av disse så har 70 000 tilfredsstillende mottakerforhold. Hvis vi ser på hva TV Vest nå representerer av inntekter og sysselsettingspotensialet, så regner vi i år med at vi vil ha en rundt 25 årsverk, og at disse vil omsette for rundt 12 millioner kroner. Pappa. Du. Klar igjen. En. God kveld og velkommen til kveldens sending i Fortsette Vest. Et godt lokal-TV klarer å ta vare på sin største kvalitet, det her med nærhet. Du er ikke av de yngste på laget, men du er seig til å gå. Nei. Du er seig til å gå, sier du? Ja, liker å gå. Du har vært med i mange år? Ja, det er jo. Hvor lang det er meg, det er jo langer. Men til jeg er i 45 år for å være med. Har måten å jakte på forandret seg siden den gang? Nei, men det er mye. Det var nå en periode, det var mye mer elg enn vi hadde straks etter greien. Det var lite elg, og nå er lite igjen. Men det var jo nå enn vi hadde 12 dyr på valget, og det var jo nærmest helst jakting.
I enhver relasjonell og kommersiell mediebedrift så vil det være en pågående debatt om hva som er relasjonell stoff og hva som er kommersiell stoff. Vi prøver hele tiden å ha klare skillelinjer, slik at våre journalister eller vår redaksjon hele tiden kan stå inne for det som blir sendt i redaksjonen. Grensetilfellet kommer når vi har såkalte sponsede programmer, men der har vi en stram debatt, slik at vi følger de regler vi har. This news has been brought to you by your local McDonald. Det er jo sånn å oppleve i Midtvesten i USA å se. Jeg tror aldri at vi bør komme så langt at vi gir enkeltleverandører, enkeltvirksomheter rett på programposter. Men vi ser tendensene. TV3 har vel noen av de mest omtykte nunnemelodiene. Tenk på Goodyear, som da leverer nyhet, eventuelt værmeldinger hver eneste kveld. Spørsmålet er om det er den rette veien å gå. Jeg tror ikke det foreløpig. Har vi glad for masse lærkanstå, men nå kan det stå for vannet, så der som kollegaene mine står, de kunne ikke stå der, for vannet gikk 30 centimeter opp, for, og det var 20 centimeter høyt vannet. Så i gangen, i midten av gangen her, kunne de ikke stå. Vannet gikk helt opp til oss, til våres bo, så når jeg stod på utsiden, og folk stod på utsiden der og handlet, sånn som de står der borte nå, det kan de ikke gjøre. Har du sett maken til det før, eller? Å, ja, det var ingenting dette. I fjor i februar, da var det verste. Det skal mer til for å skremme deg bort. Å ja, da stod vi utsiden der. Og da blåste. Men altså, for en god del år tilbake, så gikk det 15 vinduer av vatten. Så nå vesten tok. Ja. Men når vannet stiger så forferdelig, så må det vel nå synke prisen på fisken, for eksempel? Jeg går bare høyere opp. Vi har en lokal TV-redaksjon som har sin redaksjonssjef, og vi har en kommersiell avdeling som har sin avdelingsleder. På den måten så har vi unngått å fått noen problemer mellom det å drive kommersielt og den journalistiske integriteten. Det var dramatisk i Verdalen i går kveld og natt. De her bildene var tatt omkring midnatt i Vuku, hvor elva var i ferd med å oversvømme veien i sentrum av bygda. Beboere i hus nært elva hadde allerede evakuert da vi ankom, og vannet stod flere steder godt opp på mura og vegga. Sponset nyhetsprogram det er i utgangspunktet utelukket. Særlig nyhetssendingene, debattene våre, er rene programmer for å si det slik. Det har ingenting med sponsing å gjøre, og blir overhovedet ikke nevnt når det gjelder potensielle sponsorer. Han sier at utgangspunktet for all luftambulanseflyvning er at mannskapet ikke skal ta unødige sjanser. Etter fredagens tragiske ulykker har det fremkommet klart kritikk mot luftambulansen. Og det hevdes blant annet at man setter sikkerheten i fare, og at det har gått prestisje i å unngå kanselleringer. Og hvordan reagerer man så i luftambulansen på disse påstandene? Vi reagerer jo med forferdelse egentlig, fordi at så lenge ikke vi vet årsaken til den siste ulykken, så synes vi ikke det er riktig at folk går ut og påstår sånt og sikter til den siste ulykken. I utgangspunktet så har vi mer enn nok med å få våre daglige sendinger på luft med andre og produsere for oss selv. Men i den grad vi skolerer oss, og i den grad vi får folk som er effektive og flinke, så vil også inntektsgrunnlaget vårt bli bygget på å produsere for andre, for eksempel TV2. Vår første oppgave er å lage daglig, regulært lokalfjernsyn. Og i den utstrekning de tingene som produseres fra egen stasjon og kan ha nasjonal betydning, og gjerne internasjonal betydning, vi lever jo da i et oljeområde, så vil vi selvfølgelig være åpne for å legge det inn i sånne sammenhenger også. Man har jo allerede sett at innslag om asylsøkende rumenere, lagt inn i vår daglige TV-avis, er brukt av NRKs dagsrevy. Vi ønsker først og fremst å utvikle det lokale produktet videre. Vi har ellers et interessant arbeid gående med sikte på å etablere regionale sendinger som et samarbeid mellom vår region og Trondheim og Kristiansund. Litt av hensikten med det regionale arbeidet er også å etablere produkter som kan være aktuelle for TV Norge og et eventuelt nytt
norsk TV 2. Og du foreslår, Signe? Det ferge. At det ferge? Ja. Å, kjærlighet, og fergereiser, dessverre, det var helt feil. Ja. Hei, sant? Hei. Trine Breding bomma totalt der, og hvis at du kunne ha prøvd å rodde med det en del år dittere, så skulle du ha fått en kongens, ja, vet ikke jeg, gummibåtmedalje. Har vi noen med oss igjen? Hallo. Hvem det nå, da? Jon Rønningen. Jon Rønningen, han foreslår... Stiftemaskin. En stiftemaskin, er helt rett. Ok. Der var han, vet du. Det var vel litt latter hjem til Breding når han så at dere kunne forestille ferge, men... Bare flott, det er bare prøvd å komme til. Vi har ansatt folk med ulik bakgrunn fra utenlandske og fra norske filmfaglige, fjernsynsfaglige institusjoner. Og disse har nå i løpet av det første kvartalet, med nesten halvårsdriften av stasjonen, fått anledning til å prøve gjensidig å finne den formen som de ut fra sine forutsetninger med visse korreksjoner fra ledelsen mener bør være den redaksjonelle linja for en lokal TV-stasjon som ikke er lokalavis, men som lokal fjernsyn, og som derfor skal understreke bildekommunikasjon og ikke tradisjonell språklig kommunikasjon. TV Bergens ambisjoner og forventninger når det gjelder TV 2 i Bergen er at vi vil og kan produsere stoff for TV 2 dersom TV 2 finner det interessant. Med andre ord, vi kan tjene penger på produksjoner som er gode nok og interessante nok for hele TV-publikum i Norge. Våre ambisjoner er å bli så god som mulig utenfor våre egne forutsetninger, sånn at TV 2 ikke kan komme forbi oss. TV 2 ville være en kunde som vi... Jeg er interessert i å leve tjenester til på samme måte som vi også har gjort det for eksempel til TV Norge. Da. Jeg har ikke hatt noe grunn til å tro at et norsk TV 2 vil få en profil som gjør det uaktuelt for oss å samarbeide med. Lørdagens hopprenn i Steinkjærbakken ble et fint kretsmesterskap, og bildene vi skal se er hentet fra toppoppgjøret hos de mest drevne løperne, den såkalte seniorklasse A. Hopper nummer 1 her er Kåre Herren fra Orkdalen, og han hopper for hoppteam Trondheim. Herren drar seg langt ned i bakken, og det blir 72,5 meter, og dagens hittil lengste hopp kun 1 meter bak Halstein Bøgseths bakkerekord. Vi får 3x18 for det her hoppet, og Herren har et kjempeutgangspunkt med sine 113,3. Det er en tendens i miljøet til å overvurdere sine egne produkter og sin egen kompetanse. Jeg tror nok vi, oss og de fleste lokale produksjonsselskapene er nødt til å gjøre et ganske kraftig løft for å komme opp på det nivået som vi mener er nødvendig da, i en sånn sammenheng. Og det gjelder jo først og fremst på menneskelige ressurser, altså på programsiden. Vi begynte nok på et veldig lavt nivå. Vi valgte selv arbeidstittel Muppet Show, og vi har jo arbeidet oss oppover til å bli et anstendig lokal TV-stasjon. Men det er langt igjen.
likevel et tankekors, hvor flink skal vi bli? Hvor flink skal vi bli, og hvor mye vekt skal vi legge på tekniske ting og detaljer? Kanskje vi har allerede dratt i yttergrensen det vi var flinke til før, eller det vi gjør nå. Vi går i studio, lager direkte sendinger, publikum liker det. Publikum tåler og liker å se en liten tabbe, en naturlig tabbe, et naturlig smil, etc. Med andre, vi må ikke stivne i våre former. Men som sagt, vi har langt lagt igjen før vi kan slå oss selv på brøst og si at vi er profesjonelle. Nå først for TV 2, og når TV 2 kommer, som er enda mer oppegående, og jeg tror enda flinkere når jeg ser på folk rundt meg og hører på reaksjonen fra publikum. Vi er fullstendig avhengige av mennesker, mennesker som har ideer, særegne mennesker og mennesker som er flinke foran kamera. Det er de som i første rekke har preget sendingene våre. Og at de andre vil nok måtte skifte gulvbelegg også i år, selv om skadene likevel er mindre. Jeg ser du har spesialtilbud i dag, vannkjemme tår. Nemlig, nå kan jeg ta det rett fra gaten og rett opp i året. Er du forberedt på dette her i dag? Ja, vi var egentlig det. Men ikke så passe mye som dette her. Vi håper på at det ble mindre. Hvordan var det i fjor? Det var omtrent det samme, i hvert fall foreløpig, det vet vi ikke enda. Ja, kriteriene må jo være det at lokal-TV skal lage stoff for og med det nedslagsfeltet de har. Det må være det vesentligste. At naboene skal kunne se at naboene på andre siden av gaten blir intervjuet. Med andre ord, de skal kjenne seg igjen. De skal få stoff som de sjelden eller aldri får se på NRK. Et annet viktig poeng er at det er behov for en samordning. Og Norges nettet for TV 2 AS har det vært et interessant forsøk på en sånn type samordning som jeg håper vil lykkes. Men i tillegg tror jeg det er behov for en regional samordning. Jeg tror ikke at det er mulig å opprettholde et så finhåret mønster i Norge som det legges opp til, kanskje. Jeg tror den trenger regionale kontaktpunkt. Forvaltningen må begynne å stille visse krav til kvalitet, og det gjelder kvalitet i søknader, sånn at det er en viss troverdighet i det der tildeles konsesjon på. Og det er en enkel virkelighet å forholde seg til når vi snakker om lokalfjernsyn og ambisjoner.